Finkenhagen. Born by them. And then really you dish guys. Then you get the nail position they want. But then see the dish. Därför att där är det huset och det är inåget där. För allt av sitt vedkommende så är det en förhållsvis stor fangeleir som en så kallad stalag, en samlarleir, stalag 330 i Alta, som blev etablerat väldigt tidigt i 1941, hösten 1941. Och fångarna ankommer förhållsvis tidigt till Alta, för de skipen då med sovjetiska krigsfångar blir sent direkt till olika havner i Nord-Norge och Alta är en av de havnarna. Så forholdsvis tidlig så er det flere tusen krigsfanger, sovjetiske krigsfanger i Alta. Og den Stalag Alta er en veldig da, sentral leir for hele Nord-Norge, fordi det sendes da fanger til og fra denne leiren til ulike arbeidsoppdrag i Troms og Finnmark spesielt. Da. Ja, russefangene, ja, det hadde vi jo klart. Det. Vi hadde jo opplevelser fra den tid. Vi så jo hvordan de ble hantert. Og hva de, ja, hva de ble utsatt for. For vi brukte jo å være mye her på denne siden, og her i bukta også her. Til og med da vi begynte å reise på fisk. Ja. Så var vi jo veldig mye her og da fikk vi jo se, og selvfølgelig de fangene som nu kom hit, ikke visste de nu, de kom jo i lukkede biler og det. Om noen skulle finne på å stikke av, så visste de ikke heller retningen hva vei vi skal starte da hvis vi har kommet fri. De visste nu det ikke heller hvor hjemlandet var, i hvilken retning. Så det er ikke bare å kom i lukket bil. Flesteparten var nok dårlig forberedt på hva som har møtt dem her i Alta, og også det problematiske med krigsfangesystemet, det tyske krigsfangesystemet, var at det er lite som er forberedt når fangene kommer. Så de har dårlig og lite utstyr til fangene, det er dårlig kledd, det er dårlig forberedt, ikke minst på polare vinterforhold. Strengt kaldt klima. De frøs nok veldig mye. Man så jo de hadde bare gamle sekklørver rundt foten, ikke sko heller. Så de frøs jo om vinterstider. Og mange fikk vel mange slag også med den kolben ifra vakt. Fra de her vokterne, tyske fangevokterne. Så en del av fangene har blitt forholdsvis raskt syke på grunn av kulde og mishandling og ulike andre forhold knyttet til at de har fått dårlig mat eller lite mat og den typen ting. Da. Jeg husker en gang vi gav fisk og stort seg til en av de der fangene. Så stakk han den under den frakken ditt, men så vakta opp laget. Att han hade den fisk. Så han kommanderade han och hivade fisken ut i sjön. Ja, han gjorde ju det. Han måtte. Och så när han hivade det dit så kommanderade han och hämtade den. Ja. Och när han då kom upp med den fisken så han fick inte behålla det. Då fyllde de och bankade med kolben. Det har varit farligt för både fångarna och för norrmännen. Å gjøre det da. For det er alt etter om vaktene eller kommandantene
snur ryggen til og ikke bryr seg om den typen ting, eller om de da blir veldig sinte og brutale mot fangene eller nordmennene, hvis sånne ting skjer da. Vi så nok det at de lidde veldig mye. Både frøs og var sulten, og de var der på kaja og arbeidet kaja borte i bukta. Så var de jo også spiste av de der gamle lever og tran som var der. De brukte jo før å samle lever og i sånne tynne. Og så sto de nu der og herskna og... Men det spiste de alt det der. Så vi så jo elendighet at hvordan det var, hvordan behandling de fikk. Krigsfangene ble sendt tilbake til Russland. Det var en del diskusjoner om hva som skulle gjøres, fordi det var en del redsel fra de frie til fangenes side om hva som kom til å skje med dem hvis de ble sendt hjem. Litt på grunn av at folk frykta hva Stalin kom til å gjøre, hvordan han kom til å behandle krigsfangene, fordi han hadde gitt ut en ordre da krigen starta, at ingen skulle la seg ta til fange, og at de som var krigsfanger ble sett på som forrædere. Så det var et tidspunkt at det var ganske vanskelig for fangene i forhold til, eller at de frykta hva som kom til å skje da. Men flesteparten av fangene her i Norge ble sendt tilbake til Russland. Og studier viser at det er særlig de som har samarbeidet med tyskerne, hvis de har vært på tysk side og gjort ulike oppdrag for tyskerne, for eksempel vært vaktsoldat for medfanger og sånt, så har de fått en hard skjebne. Men flesteparten av fangene har først blitt undersøkt av myndighetene hvordan de har oppført seg her i Norge, og så har de blitt sendt enten hjem, eller de har blitt sendt til, på nytt til militæret, eller de har også blitt sendt til arbeidsleir. Nei, jeg tror ikke vi hadde så mye til overs for de der vokterne i hvert fall som var i landet med russefangene. Jeg tror nok vi hadde en annen tanke, vi også i høyde, den gangen. At sånn skal ikke folk behandles på den måten. Det var jo helt fremmed for oss. Vi hadde jo aldri sett at de ble banket, hverken med på en eller annen måte, sånn som de gjorde. Så det ble jo tungt for vårt hjerte, lille hjerte vi hadde den gangen, å se noe sånt. Ja.